guard the clutch a little bit. That was all first gear? Yeah. Kødder til meg, Fløy! Hallo, og for en flott dag det er her i Norge. Det er supervarmt. Det er over 20 grader. Jeg har rydda burneplassen bak her. Skyline står her. Jeg kjører den i dag, for det er så nydelig vær. Nå venter vi på to stykken som skal komme hit og teste bilen sin på bakgården her. Vi hadde jo besøk av Øyvind Bogen. Han var og testet bilen sin. Og nå er det tid for neste som skal ut og teste. Så det er bare å vente på gjestene, kan jeg vel kalle det. Og så får vi se hva det blir ut av denne dagen. First time taking a look at a 992. Oh, no. Freddie says it looks like an A90. I actually think they might be similar. I actually think on my A90 drift car, I have a 2-series subframe. Those are easier to get. Sure, and they are the same. Yeah. Huge brakes though. You need a stopping power if you're gonna. Maybe you need them in Germany when you're stopping from 250 kilometers an hour, but maybe not so much in Norway. Yeah. Maybe. Norway and their rules. Oh, you do have a slip-on space here. Small one. Yeah. Mm. All right, let's see if this offset works. Is it 9.5 inch? These mirrors are 10. 10, okay. 10 on the 20 offset, and the factory ones are 40. Okay. Hvordan går det med han da? Det går bra. Jeg har tatt ut disse pinnene jeg hadde inne der nå da. Ble det liksom hjemme seg helt inne der, eller? Ja, det ble det indre leddet ut av ledd, og strakk masse leddbånd. Har du vondt enda, eller? Det er ikke så vondt, men det er stivt. Ja. Så det, men det skal du, de er stiva av det med vilje for at det skal gro. Ok. Det går. Morn! Hei! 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 God dag! Jeg har ikke fri da, du heller? Nei. Han, nei. It's not your own cars. Han er riktig hjul, jo. De er pluss 20, er det det? 18. Pluss 18. Og så 10 tom. 9,5. 9,5. Pluss 18. Yeah. I have a sweet spot in my heart for white wheels. Passer jo perfekt med skjermen da. Ja, det blir strøket. Uten spacer da. Mhm. Smoking out the place. What gear are you using? Second? First. First? Oh, yeah. Okay. I don't need to shift. The gear's long. But it drifts easily. Oh, yeah. But the brakes are, they lock up immediately. You have to really be super light on them. Because I've left the braking. So they shut down the engine? No. It just, they lock, like, clamp. Oh, okay. They're very good brakes. Okay. Yeah. Slite dekka, eller? You have a lot of tires left. I just keep going, or what? Ja, ja, ja. Ja, så har de, vet du. Ok,
gøy å spinne med dekket da. Gøy å spinne med dekket. Hun har jo kjøpt liksom lilla lyktedeksler og... Åja! We're talking about how tacky you are on a scale from 1 to 10. Am I that tacky? I think you're an 11. 11 on the tacky scale? Out of 10. Okay. Pretty impressive. Honestly, it's worth it. Yeah. No shame in my game. I like these videos. Yeah? Yeah. Like, maybe the black ones has been a little bit better, maybe, or? I like the white. Yeah? Yeah. Like, I want bronze wheels, actually, in reality. Why? Everybody has it. That's true. So, it's a good point. But I really want the T, what are they, T37? In bronze. Oh. They are dope. And they have a perfect M2 fitment. Yeah. They have the actually M version of the wheel, so. But these are actually pretty sick. Did they rub? Oh, it's just the brake pad material. Yeah. The black dots. Yeah. Huh. That's cool. Right. They didn't actually hit. This side maybe briefly. Look. Yeah, here, you can see it up there. Yeah. Just hit. Bankrupt. Break your bike. Stuff. Very good. So now what? Do I kill these tires or... Har du bruk for de dekka til nå, eller? Bare, vi kjører bare på Super 3, liksom. Ja. Ja. Men du skal ikke teste, du vil ikke bruke dem på din og teste den? Nei, egentlig ikke. Vi kjører mest. Jeg vil liksom ikke kjøre så mye på de hjula der, med tanke på grep og... Det er ganske stor forskjell, liksom. Ja. Det er bare å kjøre mer og lage litt mer content, kill them. Da. Ja, kill them. Hey! Do some more content. Would you... It's gonna take a lot to actually kill them, I think. I don't think I have the... Unless I... fucking just sat here and smoked the place out, but I don't want to do a burnout. No, but as long as you're moving, it's fine. That was all first there's gear? So, yeah, there's so much fucking trouble. I think second's too heavy. Not for a big burnout. Because I only hit actual limiter for a little bit, because I didn't... I'm still... It's built for this. But if you put Zach in and like do like a tight donut, you'll really smoke him out. Oh yeah. That's true. Wheel speed. Just do like a small donut. Maybe I'll launch in second then? No, let it guard the clutch a little bit. Roll, start rolling in first. Okay. And then do like a second. And then shift up and then clutch kick? Nah, you can just sort of initiate it and once you're rolling. Det burde jeg skjønt, da. Det var varme. Det var varme, ja. Kødderte med Highfly. Nei. How come e-brakes are always worn out in BMWs? I don't know. Nå får vi teste den kløsjen, da, for endelig. Den der, tatt vekk den der bryteren som vi pratet om. Når vi først har Hunter og drevet og kjørt litt her, så tenkte jeg at jeg kan like å prøve min også. Det blir spennende å se.
Yeah. Tires, probably. Yeah. Stødde det? Fann, grom bil! Ja, grom. Ingen brann nå. Nei, nå ble ikke det. Fy jeg ikke lov til antileggen, da? Nei. Bra spiller, da. Ja, det gøy. You scared me at the end there. You were like this far away from the building and this far away from the container. Like, come on. Ja, det var fint. Men jeg var litt sånn, du ser, jeg blir litt sånn, wow. Ja. Det ser egentlig helt konget. Det ser ut som det var med vilje. Det var det da. Ja, det var det. Men jeg skjønner jo det med så glatte hjul over du. Jeg trodde det faktisk var nærme, faktisk. Ja. Ja. Jeg trodde det var nærme. Kan han på den uken, men du... Ja. Er det nok? Jeg ser ut som det virker bra, da. Det virker kjempebra. Nå har vi sluttet den kjempepresist, da. Ja. Ja, det er bra. Jeg tror den greia der har hjulpet til for å gjøre det sånn varm også, ja. For den halvslurer litt når du går i gang. Og så slurer jeg litt opp, så det blir sånn dobbelt. Tror jeg, da. Ja, jeg ser det. Det er jo bare, det med å ikke rase differ og drive ned, handler jo bare om følelsen din med foten. Det gjør det. Altså, det er jo bare den sparkingen som ryker ting, men hvis du klarer å ha litt inngrep før du gir på. Jeg merker det her, jeg tok den tredje starten der nede, så jeg hadde vært slant den også, da. Så da gir jeg ut eller begynner på tredje, og så fjerde og femte med en gang. Men det var det med de knytringene fortsatt, da. Det er sikkert lagret, da. Nå har jeg dyttet tilbake ned. Du hører. Ja, litt som metallisk grunn. Ja, det er litt som metallisk grunn. Føler deg litt som tilknytning. Oh, I recognize you, yeah. Hei! Takk for i dag. Takk for i dag. Moro å ha dere på besøk. Kult. Vi kommer en dag hos Ringnes Racing. Det anbefales. Dette er en opplevelse du kan kjøpe på nett. Koster 995 kroner. I minuttet. I minuttet. Det er veldig hyggelig. Ses vi snart. Bra. Tipt opp. Ha det. Ah. Yes. Ha det. Ha det. Ja, ja. Det ble litt burnings i dag også, på lekeplassen. Dritfett. Fikk jeg testet bilen min med, uten den ventilen på kløsjen nå. Funket kjempebra. Nå føles kløsjpedalen mye mer presis, før jeg følte at slurer for mye, og så har jeg i hodet mitt at jeg også slurer litt i tillegg, og da blir det sånn dobbeltsluring, så da kommer det til å brenne litt kløsjer og holde på og styrer, men dette her ble kjempebra. Kul dag! Takk for hjelpen i dag, da. Fikk vi teste litt i dag også. Ja, det er bra det. Uten brann. Da skal vi levere bilen til Eng i morgen, da, som får laget de deksla og festene. Ja. Ja, det blir bra det. Det er mye sola. Du skal ha det. Skal det.
Pregas. Det var kult bilde da. Skal jeg hente de titanplatene, for de ligger bak i den bilen her. Dumt at de ligger bak her også. Lager kvalme baki her, de titaniumsdeksla. Nei, men da er jo klokka 20.00, så da tenker jeg på at jeg avslutter filmen for i dag. Håper dere synes det er gøy å se på. Jeg får bra med kommentarer, får bra med likes, får bra med abonnenter. Takk for det, alle sammen. Trykk på abonner, følg meg på Snapchat, Ringnes 87. Så tenker jeg vi sier bare som alltid, vi prekas, ses i neste episode.